squad. You will lead them in. It's right here. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Det var mange som skulle lite. Moving here. Ja. Åh, der tror jeg noe. Get to work. Våpen, takk. Det er så sjukt, altså. Det er akkurat sånn at man tar med radar på hvor jeg er. Your squadmate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Oh! Hva faen? Har han haglet han, eller? Går det an å plukke opp våpen i fucking gulaget nå? Hva faen? Nå har du fått den gullsniperen, hva faen? Located multiple strongholds. Gas is inbound. Der er den, der er den, der er den. Høyre, høyre, der er den. Oh my god. You have to fight to earn redeployment. Kill from here and I will be back from where you came.
Hva var det da for noe? Den padden der. Ja, det er nye våpene. Inbound. Marking new safe zone. Alle andre nå cash for. Tror jeg. Yes. Kjenner du en sted her, eller? Kjøp meg ut da. Takk for helvete. Mark an SMG. Pouch here. Good here. I need pistol rounds. Jeg vet ikke hva faen jeg driver og trykker på her. Oh. Gas is moving. Team made it to the safe zone. Ja. Jeg fant faktisk. Jeg skjønner ikke, her var det jo en trapp på Gold 4, men det er det ikke her. Han hoppet ut av bilen. Cracka han. Sprang ut. Og det er noen her vi er opp.
der du på shoppen. Det er en på det nabohuset der jeg var. Sniper's down! Nå dør jeg. Jeg kan self-flesse. Han kommer, han kommer, han kommer, han kommer. Your squad is KIA. It is up to you now. Alt tar så jævlig lang tid, vet du. Når du aldri får den jævla loadouten din. Ja da, da er det bare å handle meg ut igjen da, Svein. Faen. Helsike. Jeg skjønner ikke hvor de kommer fra, eller? Plutselig så bare er de der. Jeg hører jo ikke footsteps eller noe som helst. Hvorfor er det noe? Fy faen, det er så fukt, ass. Jeg blir så gæren på dette greiene her. Har vi råd til loading nå, eller? Kjøpe våpen og attachments, men... Stikke. Sjukt bil å ta da. Elektrisk, eller? Det er ikke verdt som faen. Faen, hvor fælt du kjører! Ser helt sjukt ut inne i bilen. Han er der nede nå. Bra nå.
hentet en til. Åh, vi fucker den da. Var det alle pengene de hadde? Pengene dine? Ja. Det er helt fucked. Enemy dropping into the AO. To the round. Wood. Enemy sniper. Er det kroppen din der nede enda? Hvor er den da? Got gas inbound. Safe zone relocated. Be advised, the gas is merging. Prep for contact. Ja, det var det. 25 are left. Stay sharp out there. Jeg liker ikke å være her, altså. Jeg vil egentlig oppe her, men det går det sikkert ikke. Ja. Gas is inbound. The gas is merging. Expect contact. Sigh.
Ja. Jeg downa der, gjorde jeg ikke da? Jeg tror jeg gjorde det. Gas is inbound. Marking new safe zone. Ja. Der da. Åh, selvfølgelig løt. Ja. You're losing ground. Nei, som varten. Åh, sliten i pusten da, vet du. Helvete.